on. Yep. Liksom, men, you want to play? Let's play. Okay. Okay. The shit he uses chamber, bro. Let the boss. Now the shit is in chamber. Oh, this is what. Oh, this is what. That's what I'm playing. Get off. Det du så nettopp, så går det fint. Så jeg må klippe til oss. Nei, det får ikke lov til. Tilbake, gutta! Ja, det er en gang til. Jaws! Oi! Oi! Og der fikk nok. Men det noen gikk. Nei, slutt da! Slutt da! Fuck! Hva er vattnet? Oh my god! Faen! Let's win this, guys! Kan vi gå full... Hæ? Full duelist? Yes! Full duelist! Kan vi gå duelist, man? Yes!
Nei, det er for mye. Bill Gates har vært en sånn som har vært nakes. Hvor skadet er du? Det er Michael Jack, er det Michael Jackson, bro, vet du? Se på her nå. What the fuck? Chamberen er på eventyr, han er sikkert... Nei, han sitter der, han, ja. Selvfølgelig. Vålanding. Ja, Vålanding. Sjokkstarten. Det er faktisk mobbing. Det er mobbing. Jeg skal trickshotte han. Ikke drepe han, please. La han komme ut. Å, han er. Rams Anal Express med 3 aks. Der faen er sykt, det er skjønt. Hva tror du? EMS, shooting for us.